Applikasjonen jeg viser nå heter for Carfinder. Det er en applikasjon som hjelper augmented reality. La deg finne bilen din om du har glemt av hvor du har parkert den. Jeg skal innrømme at jeg er en av dem som er litt i stria med, og har ofte, om ikke ofte, så i hvert fall skjedd at jeg har glemt hvor jeg har parkert, og måtte ha brukt masse tid på å finne igjen. Dette programmet lar deg pinpointe akkurat hvor du har parkert bilen din ved å trykke på den knappen her som det står I'm parked here på. Du vil da få muligheten til å legge inn et notat som vil senere vil vise deg der bilen din befinner seg. Dette har jeg valgt å ikke gjøre den gangen her. Jeg ser ikke den store nytten i det, med mindre at du har flere bilder du skal ha anvisning for. Nå skal vi se hvordan det gikk når jeg skulle prøve å finne bildene igjen etterpå ved hjelp av Carfinder. Da finner jeg meg sånn cirka et par hundre meter unna der jeg var i sted, eller skulle se her nå. Der kan du se hvor feilen kan ta. 100 meter faktisk. Jeg har gått rundt et par svinger rundt her, så at den får en liten utfordring der i programmet, og nå skal jeg prøve å finne ut hvor jeg har parkert bilen. Det virker som programmet ikke tar nytte av noen kartfunksjon, for her må jeg gå gjennom bygningen om jeg skal følge kartet nøyaktig. Skal vi se. Ok, da skal vi se om vi finner bilen vår. Eller, for et ærlig, så er det ikke bilen min vi skal finne. Jeg tok bare tilfeldige bilen. Det ser lovende ut i forhold til retning i hvert fall. Skal vi se. Det skal nå være 32 meter igjen. Og det her i programmet, applikasjonen, roter litt, synes jeg. Jeg klarer ikke helt å bestemme seg hvor jeg skal. Men du vil jo som oftest finne biler hvis du kommer i området i nærheten. Applikasjonen skal vise at jeg skal stoppe ved den hvite bilen der. Men i stedet for så peker den meg mot den svarte der. Så den bommer med en, la oss si, 10 meter. Men 10 meter er nok til å finne seg egen bil i hvert fall. Så nå står jeg akkurat der jeg stod i sted. Det viser da at jeg er 12 meter fra destinasjonen, som er helt feil. Jeg er akkurat på destinasjonen. Men jeg tror jeg ville ha funnet bilen min hvis jeg brukte en applikasjon her. Er du av den distré-typen, så kan dette være et program for deg. Det koster bare 6 kroner for øyeblikket App Store. Så det er absolutt verdt å ta en titt på. Mitt navn er Robert Sørensen, MacGeeky på Twitter. Følg meg gjerne hvis du vil ha flere tips om iPhone. Og følg også itelefon.no på Twitter. Og det har brukernavn itelefon selvfølgelig. Ha en fortsatt fin dag.